Velkommen til Studio Direkte og til kanalen som ikke hverken sover eller slumrer, men sender gode nyheter 24 timer i døgnet. Og det jo en luksus i seg selv. I disse tider med så mye dårlige nyheter, så har vi alltid gode nyheter ifra himmelen til deg. Og jeg håper at du har god tid, sett deg godt til rette og skal følge oss denne sendingen. Og vi får herlige gjester, spennende gjester, som vil dele hjertet sitt med deg. Du skal bli litt bedre kjent med Johan og Gunilla Sigvardsson. De jo blitt veldig godt kjent gjennom Visjon Norge de siste åra. Og i dag så skal du få møte dem som gjester her i sofaen. Og da håper jeg at vi skal bli litt bedre kjent med dem. Neste gjest Erik Vold. Han i lederskapet i en fri pinsemenighet i Sarpsborg, Fredrikstad. Og han en skikkelig trubadur, full av liv, har spennende historier og vil dele fra sitt hjerte. Så du hjertelig velkommen til å følge med. Og når jeg tenkte på kvelden i kveld, så bare kom det til meg at jeg ville hilse deg med: han gir den trette kraft, og den som ingen krefter har, gir han stor styrke. Og om du ikke har noe glede i ditt liv, så det ett sted vi kan øse opp ny glede. Og det hos Herren. Og gleden i Herren, det vår styrke. Må du få oppleve den gleden i Herren. Det vår styrke. I kveld kan du også få kjøpe CD-ene til Johan og Gunilla Sigvardsson. Og det en for 180, og det to for 300. Og du kan bare ringe inn og følge med på skjermen og se nummeret som du kan sende melding til. Det 2434. Så kan du sende melding med kodeord CD, så får du disse herlige CD-ene. Og du får selvfølgelig litt smakebiter utover kvelden. Så vær velkommen til å følge med. Og vi så heldige at Erik Vold, han skal dele Guds ord snart med oss her i kveld. Kveldens Guds ord skal vi finne i Markus evangelium, i det 6. kapittelet og det 20. verset. Der står det et litt underlig vers, kanskje, og bruker sånne kveld som det her, men der står det at Herodes fryktet Johannes, fordi han kjente ham som en rettferdig og hellig mann, og han holdt sin hånd over ham, og når han hørte ham, var han i tvil om mangt og meget. Vi kristne, vi forkynner mye tro. På kanalen her også det sikkert veldig mye trosforkynnelse. Jeg skal si litt om tvil her nå. Men ikke den tvilen som du kanskje regner med å høre om. Fordi vi kristne, vi må alltid forsvare vår tro, og vi kan kjenne på tvilstanker. Men vi ikke den eneste som kjenner på det som har med tvil å gjøre. Også et menneske som ikke har noe tro på Gud kan oppleve tvil. Og det var det som skjedde her. Herodes, han frykta Johannes, står det her. Han kjente ham som en rettferdig og en hellig mann. Altså døperen Johannes, denne underlige figuren som sto nede ved Jordanelva og spiste gresshopper og levde av vill honning. Denne mannen som ropte til folket og til prestene: omvend dere, for himlenes rike kommet nær. Herodes, han hadde et problem med denne mannen. Fordi at han sa at det deg ikke tillatt å ta. Han hadde sagt til hustru hans at det var ikke tillatt å ta denne hustrua, fordi hun var gift med en annen mann enn som bodde i Rom. Men så står det her, som jeg leste, han var i tvil om mangt og meget, og hørte ham gjerne. Jeg har ikke så veldig mye godt å si om dette som har med tvil å gjøre. Fordi det står at den som tviler, han lik havsbølgen. Han blir kastet hit og dit, sier Jakobs brev. Og dette gjelder faktisk både for kristne og for deg som kanskje ikke kristen eller tilhører en annen religion. Enhver tvil
ubehagelig. Men en tvil er også nødvendig. Altså, jeg tenker, tvilen er noe når man i en tro eller i en posisjon og skal bevege seg til en annen posisjon, så må man gjennom en fase i livet som har med tvil å gjøre. Enhver er salig i sin tro, et ordtak som sier. Og faktisk så tenker jeg at det noe sant i dette. Enhver som har en ekte tro eller en falsk tro, vil føle en viss trygghet ved at han har en tro, ved at han i en stilling. Men når det kommer inn noen og skaper tvil om det ståsted du befinner deg, så vil du kjenne en uro i kroppen om du da nødt til å bevege deg fra en tro og over til en annen. Dette skjedde med Herodes. Han var i tvil om mangt og meget, står det. Og jeg tenker, hvorfor det så mye snakk om tvil iblant de kristne? Om man tror eller om man har tvil? Og så lite snakk om tvil iblant mennesker som ateister og som ikke har noen Gud å tro på. Det undrer jeg meg over. Vi hadde noen teltmøter for noen år siden. Der kom det inn en kvinne, og hun sa hun kunne ikke tro på Gud, fordi hun opplevde mareritt om natta, hun hadde det veldig vanskelig, og hennes konklusjon var: det kan ikke finnes noe Gud, for da ville han ikke la meg være i en så håpløs situasjon som jeg i. Min bror som står ved siden av der, han sier til henne at du skal bli en forvandling, sier han. Du skal sove godt fra nå av, sa han til denne kvinna som overhovedet ikke var noen troende. Så går det to-tre kvelder, og så kommer hun tilbake, og så hadde tvilen grepet denne kvinna. Hvorfor? Jo, fordi, som hun sa, jeg har sovet godt i 3 netter. Da var det noe med hennes ateistiske tro, som hun hadde slått seg til ro med, som hadde begynt å slå sprekker. Og jeg tenker at det ikke vi som kristne som først og fremst skal liksom verne om vår tro og være så redde for å falle i tvil. Men vi skal skape tvil, vi som kristne, i mennesker som også har en ateistisk livssyn og som ikke har en tro på Gud. Fordi det ikke sånn at om man forlater troen og gir seg over og tenker at det ikke finnes noe Gud, at man da har løst alle problemene. Da det en rekke nye problemer som dukker opp i menneskesinnet om vi vil leve her. Hvorfor vi her? Hvorfor vi skapt? Hvorfor skjer det så mye vondt i verden? Hvorfor skjer det så mange ting? Hvordan det å være menneske? Det ikke alltid så enkelt. Jeg skal lese noen vers om en annen mann som veldig, litt mer kjent enn denne Herodes. Det står om en mann, han kom til Jesus om natta. Han kom kanskje ned til Getsemane, hvor Jesus ofte var på natterstid sammen med sine disipler. Og så sier han det: vi vet, sier denne mannen som heter Nikodemus, at du en lærer, kommet fra Gud. For det ingen som kan gjøre disse tegn som du gjør uten at Gud med ham. Jesus svarte ham: sannelig, sannelig, sier jeg deg, du må bli født på ny. Uten at noen blir født på ny, kan han ikke se Guds rike. Nikodemus sier til ham: hvorledes kan et menneske fødes når han gammel? Forstod ikke Nikodemus dette budskapet? Det mulig han ikke forstod det, men det også mulig at det bare var ubehagelig for Nikodemus å høre dette om en ny start i hans liv, en ny posisjon, et nytt ståsted som han trengte å komme til. Han trengte å komme til troen, og vi vet senere at Nikodemus ble en av de som fulgte Jesus og som forsvarte Jesus. Men det smertefullt når man i en posisjon, og tvilen kommer inn på det som man tror på, og man må bevege seg. Jeg var bare 15 år når jeg opplevde tvilen på mange ting, men jeg hadde ingen tro på Gud. Jeg trodde ikke Gud fantes. Jeg trodde på tilfeldighetene i naturen, men en slik tro heller ikke problemfritt. Men så kom Gud, Jesus kom og kalte på mitt hjerte, og jeg ba en enkel bønn. Det var så enkelt som at jeg foldet mine hender på et kjøkken ute på landet i et bedehus, og så ba jeg en bønn: kjære Jesus, frels meg.
Og da var jeg fra en tro, kan du si, og kommet over i en tvil på den på det ståsted hvor jeg hadde, og så kom jeg inn i troen på Jesus Kristus. Jeg fikk oppleve et nytt liv, og en ny vandring begynte. Jeg har fått oppleve et rikt liv, fått oppleve en velsignet liv. Gud har velsignet meg og hele min familie, og vi har fått oppleve Guds godhet og Guds velsignelse over vårt liv. Men det er viktig for deg som også lytter her, at du er klar over at livet er ikke problemfritt. Det er problemer, det er tanker, det er tro, og det er tvil. Men tenk deg tvilen som noe som beveger deg fra en posisjon og til en annen. Og befinner du deg da i en posisjon hvor ikke du har en tro på Gud, hvor du er borte fra det som har med kristendom å gjøre, og kanskje fra alt som har med religion å gjøre, og du tenker alt er tilfeldigheter, ja, da har du et problem. Jeg leser stadig i aviser, spesielt i kristne aviser, hvor prester, pastorer må stå fram og forsvare sin kristne tro. Teologer må fram og forsvare sin kristne tro. Men når ser vi en humanetiker stå og måtte forsvare sin tro? Når ser vi en ateist måtte stå og forsvare sin tro? Det er noen svakheter, nemlig det å ikke ha en tro på Gud. Ikke minst på dette med moralen. Hvordan kan man da si at noe er rett eller galt? Om jeg er bare en art av mange arter her på jorda, om jeg bare er som en litt videre kom en dyreart, hvordan kan jeg så ha en moral? Er det noen som anklager en løve for å drepe et bytte, eller en tiger for å drepe sitt bytte? Er vi bare mennesker også et dyr? Hvordan kan man så definere det her? Dette her er ting som jeg ønsker å kunne si litt mer om. Det er ting som jeg ønsker å skape en tvil hos deg som ikke er troende. Det er noen ting som ikke går ihop. Men Jesus er radikal, og han sier, «Jeg er veien, sier han. Jeg er sannheten, og jeg er livet. Ingen kommer til Faderen uten ved meg.» Vi er skapt i Guds bilde. Vi er skapt med en søken etter Gud. Vi er skapt med en søken etter vår frelser som døde for oss på korset på Golgata for at våre synder skulle bli forlatt. Det er evangeliet. Det er det som denne boka handler om fra det første kapittel, hvor synden kom inn i verden ved hjelp av et tre, ved hjelp av en frukt, og hvor synden ble fjernet på treet der Jesus hang på Golgata kors. Ta fram den Bibel, tørk støva og begynn å lese om hva Gud har for deg. Gud velsigne deg. Amen. Det var herlige ord vi ble møtt med i dag. Og nå sitter jeg her med disse gjestene som jeg har reklamert så godt jeg kan for. Men vi liker å ha dere her i sofaen. Og jeg håper at vi kan bli litt mer kjent. For er du sånn som meg, så lurer jo vi på hvem er disse menneskene bak disse gode stemmene. Så Johan og Gunilla. Ja. Dere er jo et så flott par, og veldig mange i Norge, altså vi på Visjon Norge, og vi sender jo dere, jeg er sikker på at dere blir sendt her hver dag, er det en eller annen sang av dere. Ja. Så det er skikkelig, vi kjenner at vi har tatt dere til hjertet vårt, altså. Ja, takk. Så vi er bare så spent på liksom bakgrunnen, og kan ikke du fortelle litt om deg selv, Johan? Ja, jo, men jeg er jo 41 år gammel nå. Ja, da er du vel voksen, da? Ja, voksen. Vi skal ikke spørre damene. Nei, det skal vi ikke. Men i alle fall så, jeg ble frelst når jeg var 13 år gammel. Så jeg var en liten gutt. Ja. Og det var teltkampanj i bygden, i byen der vi bodde. Og jeg ble så inspirert. Jeg hørte de spelade og sjøng. Och jag kände att jag vill ha Jesus i mitt hjärta. Så jag blev frälst och döpt i vann då när jag var 13 år. Så du blev berört av sången? Ja, det var sången. Ja, det var sången. Ja.
Så att jag träffade många unga evangelister som var ute och sjöng och talade så underbart om Jesus. Ja. Vad Jesus har gjort i hjärtat. Och då blev jag berört och sa att jag vill också vara med och sjunga. Så begynte du att synge då, och ja. du var ju gott i gång. Ja, väldigt tidigt. Ja, men nu sitter det ju en sån vacker blomst vid sidan av dig. Ja, blomst. Hur länge klarte du dig utan henne? Jag började sjunga när jag var 15 år. Ja. Och jag sjunger ganska många år då, till 2004 då vi möttes. Oj. Mm. Gunilla. Ja. Gunilla, ja. Det var jag som kom. Hur skedde det? Ja, jag hade ju varit ute och letat länge efter någon då som var som jag kunde fastna för, och jag var faktiskt och lyssnade på Johan vid ett tillfälle och såg direkt att honom ska jag ha. Du bestämde dig? Ja. Hon bestämde. Hon ska jag. Ja, det är bra. Ja, det var ingen tvekan. Det var så klockrent. Du var bara säker på att han skulle du ha. Ja. Uansett vem som prövde sig så skulle du ha han. Ja, jag gick och satte mig längst fram. Ja, men när du så henne, vad skedde då? Jo, men det var ju på, man kan säga att det var ett möte, men det var midsommarafton. Ja. Oj, det är också romantiskt. Ja, väldigt romantiskt. Och jag var och sjöng där på en sommargård, som det heter i Sverige, alltså en mötesplats på sommaren. Ja. Och jag stod och sjöng där framme, och jag var ju väldigt ung då på den tiden. Båda två, vi var ju väldigt unga. Och då kom det en tjej och satte sig längst fram. Oj, de flesta var ju lite äldre. Ja. Men så kom hon och satte sig längst fram. Tänkte jag, var märkligt, tänkte jag. Så jag blev nästan lite nervös. Jag stod och sjöng där. Och hon tittade på mig. Men det blev bra. Vi är glada. Det sa klick. Sorry. Det sa klick. Ja. I bägges hjärter. Ja, det gjorde det verkligen. Det gjorde det, och det tog sig ordentligt. Och sen, nej, det var självklart för mig. Jag bodde i Göteborg på den där tiden, och jag sa upp mig från mitt jobb och flyttade närmare Johan. Du förlot allt för att följa Johan. Ja. Ungefär så. Ja. Nej, det var så. Det kändes att det var en plan med det mötet också. Vad var ditt yrke egentligen? Ja, jag är ju ekonom. Har jobbat med ekonomi hela mitt liv då. Så att jag hade ju ett bra jobb där i Göteborg. Men det var ingen tvekan. Jag sa upp mig nästan när jag kom dit igen. För vi träffades där. Jag är inte så långt från där vi är uppvuxna, båda två. Fantastiskt. Ja. Och då möttes liksom dere i hjärtat tydligvis då. Mm. Ja. men med sangen nå, det är ju samma döner runt. Ja, precis. Ja. Och så någon säger att nej, orkar inte vara på samma arbetsplats i fällen. Ja. Orkar inte vara samma hela döner. Det är många ektemänniskor som säger sånt. Ja, det är men det är samma stött. Blir inte lei varandra då? Nej. Nej, det är det som är så bra. Jag tycker vi kompletterar varandra så bra. Och sen så har ju Gunilla lite extra, hon har lite extra jobb och kan jag sjunga ibland lite extra på andra saker. Och så drar vi på turné tillsammans. Men det blir väldigt bra. Ja, det blir bra, för Johan är så duktig på att köra bil. Ja. Och jag sitter bredvid och läser, knappar in på GPSen. Ja. Ja, och sen, men hon får köra ibland med. Ja, men jag kör så sakta. men vad är drivkraften bak det att dere da tråler både Norge och Sverige, synger da hver kväll och om egentligen det samma? Ja, precis. Ja. Jo, men det är ju en uppgift, säger man i Sverige, alltså ett kall. Vad säger ni i Norge? Kall. Ja. Ja. Har du upplevt det i år? Ja. Det kallet? Har du känt att Gud kallade dig? Liksom? Det har man känt, tycker jag, hela livet. Ja. Alltså, jag kan ju sjunga egentligen vad som helst. Ja. Men alltså, när jag känner att det är en uppgift, ett kall, och att Jesus vill att jag ska komma ut med budskapet, då är det första. Det som går i första hand. Ja. Mm. Och det känner vi båda två. Och vi känner ju det hela tiden, att det läggs på plats hela tiden allting. Och nu när vi skulle till Norge den här gången, så fick vi några avbokningar då, avlysningar. Men
Helt plötsligt så kom det folk och ringde folk och sa att har ni tid den kvällen? Ja, precis den kvällen. Fantastiskt. Ja. Så att, nej men vi, så länge vi får ha hälsan och att vi känner att vi, att Gud vill att vi ska vara ute och sjunga, så kommer vi göra det här. Mm. Ja. Helt fantastiskt. Vet du, jag sitter med ett brev här, ja. Oj. Som jag fick bara för lite sedan. Mm. Och här står det. En sån tacknämlighet för ett program som dere har varit med i. Och igår var det mina favoriter. Och så skriver hon lite om hjärtets sang. Du vet, vi lagde ju 2 programmer sammen. Och igår var det mina favoriter, Johan och Gunilla Sigvardsson. Det är ett äktepar med salvelse och de synger rätt in i hjärtat mitt. Oh, oh, fint, kanske vi, ja, ja. Då ska vi se om vi kunde få ett litet klipp från hjärtets sang. Ja. Och jag tänkte på den sangen som dere ska dela med oss helt först. Den underbara land. Ja. Den börjar ju med det hoppet. Ja. Som att det faktiskt är något mer bakom död och grav. Ja. Det stämmer. Det finns ett land. Mm. Det finns ett land. Då tror jag vi hör den sangen. Varsågod. Och jag vet ett land bortom havets vilda brus, med en härlig strand strålande i frid och ljus. Och jag längtar dit till Guds stad Jerusalem, till mitt evigt trygga hem. Kära vänner väntar mig. Redan nu jag hör ut i anden många gång deras glada välkomstsång. Härligt, vet du. Ja. Underbara land. Och nu regnar jag med att du har fått skicklig lyst på den CD:n. Och de har ju inte bara en CD. De har ju många CD:er, men du kan ju få köpa 2 CD:er för 300. Och det är den flottaste gaven du kan ge bort. Så istället för att köpa med en blomst som vissnar, så kan du ge något som lever, som människor kan bli frälst och uppmuntrat och helbredet och tröstet med. Och så kan du sända din melding in här, kodord CD, och så kan du sända melding till 2434 och så kommer CD:en till dig i posten. CD till 2434. 2 stycken för 300, det är ingenting. Det är bara en liten, det är inte en liten bärepose med mat en gång. Och här är det mat som inte förgår. Det är något som består till evig tid. Så må du bara skynda dig och ringa in. Hvis du syns det är vanskelig med den CD:en eller sån SMS:en, så bara pröv. Så är det telefonvakter som vill ta emot din beställning. Ja. Där var reklamen, dere. Ja. Ja, vi må ju bara fortsätta praten vi då. Ja. Ja, det var fint att få vara med på hjärtats sang. Det var väldigt härligt att få. Det var ju fantastiskt att ha dere där. Ja, det var fantastiskt. Och vi fick ju lag 2 programmer då. Ja. Ja, det var väldigt bra. Det var ordentligt en stor upplevelse egentligen. Ja. Ja. Det var det verkligen. Men Johan, nu må du fortelle något som du har upplevd när du har varit ute sånt på tur, eller är det något som du känner liksom att ja, på tur. Ja, när du är ute på tur i möte med människor, ser du hur sangen virker på folk? Jo, det gör vi. Det är ju fantastiskt alltså. Man, det är så många som längtar efter att höra de här sångerna. De hörde som de var små, när de var unga. Många äldre människor som tycker om de här läsarsångerna, kalla väckelsesånger. Bedhussånger, ja. Och så att när vi kommer då och sjunger de här sångerna, de här kända sångerna, Underbara land, Pärleporten,
vi ska fara bort om morgonen. Då blir det ju något visst i deras hjärtan. De känner, åh, de liker den, de sångerna. Fantastiskt. Ja. Och det är ju väldigt fint att få vara med och liksom glädja människor. Och det finns ju ett väldigt stort behov för de här sångerna. Och sen är det ju också en glädje att få komma ut och möta människor. Det är ju det som är så fantastiskt, att få möta människor. Ja. Mm. Ja. Och oavsett var det är någonstans, om det är i menigheten eller om det är på tältmöte eller om det är mitt ute på en marknad, var som helst, så får man ändå nå fram liksom. Det är inte alla som tar emot, men det finns många som tar emot. Mm. Men vad tänker du, Gunilla, om dessa gamla sångerna? Mm. Om de har en appell, jag tänker, för alla bönnebarn alltså? Mm. Ja, jag är ju själv uppvuxen med de här sångerna. Och jag känner väldigt starkt för dem själv. Och, alltså, de har ju ett sånt fantastiskt budskap och är ju, det finns ju en upplevelse. Ja, bakom alla sångerna. Som, ibland vet man om upplevelsen och ibland vet man inte det, men man kan ändå känna liksom, det finns en ande i sångerna som talar till folk. Och, ja. Så att jag tycker det är helt fantastiskt. Och man känner, som Johan säger, man känner ju att folk, det är ju det här som många vill höra. Och, ja, det. Och ja, man kommer igenom liksom, in i hjärtana på folk med sången på något sätt. Att det är något som på en måte väckes till livet, kanske från barndomen, ungdomen. Och så är det ligga och sova i 30-40 år. Och jag tänker på, kanske du ser på sig ikväll som du har bara varit borta från Jesus i så många år. Men dessa sångerna, de rör i hjärtat ditt. För det var något i ungdomen som du sang i det koret som du var med då. Sang du dessa sångerna i detta koret. Och plötsligt så är sangen stilla hen. Men ikväll vill Herren väcka upp sangen i hjärtat ditt. Mm. Och du ska få ett förtroligt fällskap med Jesus. Och du ska få lyst till att synge igen. Mm. Halleluja. Amen. Det är nog med det, vet du, Johan. Ja. Jag tänker på att en träffar en nerve långt in i människors liv som en kanske inte helt är klar över nästan var där. Men plötsligt en träffar något som, oj, jag har visst en Guds längsel. Ja, ja visst. Det är som ett frö som ligger där, men sen så börjar det gro och växa i livet. Ja. Det är fantastiskt. Det är fantastiskt. Jesus, han älskar alla människor. Och det är det som är så fantastiskt. Att vem man än är, hur man än har levt och var man än bor. Så Jesus, han älskar alla. Det här är viktigt. Ja. Mm. För det är många som på en måte förkastar sig själv. Vad tänker du om det? Ja, det är ju alltså... Många tycker ju att de kanske inte lever upp till idealet. Mm. Alltså till standarden. De tror att jag måste leva helt klanderfritt. Att jag inte kan snubbla någon gång. Men livet är inte sånt. Nej. För man snubblar ibland. Och ibland är man uppe på höjden, ibland nere i dalen. Och ibland är livet som vanligt. Men Jesus, han är med oss varje dag. Inte i tidens slut. Igår idag, tv-tiden, samma Jesus är. Han hjälper var och en som är i nöd. Det är ju budskapet. Det är fantastiskt. Nåden. Det är budskapet. Gunilla, du är ju lika strålande. Du står vid sidan av Johan och har ju din tjänste. Selv om du har på en måte blivit smälta samman in i hans tjänste, så måtte du på en måte få ditt eget kall också. Sån var det? Ja. Ja. Jag har ju också känt... jag har ju alltid sjungit och spelat egentligen. Det var ganska naturligt när jag växte upp också. Jag hade en farbror och hans fru som var ute och spelade som vi två. Mm. Jag fick vara med dem och spela gitarr när jag var liten. Tjej. Och jag kände väl väldigt tidigt att det här var ju fantastiskt. Men sen blev det ju inte så mycket när jag växte upp sen. Men
Men jag har alltid längtat efter att få tjäna Gud. Du har alltid längtat efter att tjäna Gud. Precis, och det... Ibland vet man ju inte riktigt kanske vad man ska... Vad är min uppgift? Liksom. Det kan man ju vara lite fundera på ibland. Vad kan jag? Vad är jag duktig på? Men Gud, han vet ju. Och han vet också när det är rätt tid, tror jag. Mm. För oss var det ju rätt tid. Mm. När vi träffades så liksom, det måste få mogna också. Mm. Och när du träffade Johan så var det så något som fallt på plats, både till ånd, själ och kropp. Ja, det var det. Det var bara det. Absolut. Jo, absolut. Och sen tog det ju lite tid innan vi liksom, man måste hitta varandra i sång och musik också. Ja, det är ju en process alltså. Ja, det tar ju lite tid. Vinte du och hjälpen med att spela bass eller och så? Ja, jag försökte att vara med lite grann och Johan lärde mig. Jag kunde väl spela lite hjälpligt, men Johan är ju en duktig lärare, pedagogisk. Han lärde mig lite mer och sen blev det väl att... Och ju mer man spelar, ju mer lär man sig ju och sådär. Och sen började vi sjunga tillsammans och hittade väl liksom våra platser, eller våra roller liksom. Ja, precis. Så att nej, det har varit ju... Det har varit en... Och är en fantastisk resa. Mm. Och sen var det Johan och plötsligt få en sån blondine vid sidan av sig. Ja, precis, det var bra. Jag var mörkhårig då. Ja, det sker mycket så alltså, får köpt mycket. Nej, men det var ju väldigt bra så där att de tog upp basen, illbasen heter det, basgitarr. Ja. Mm. Och jag gillar ju att spela gitarr, jag spelar ju bas också, men hon är bättre på basa. Mm. Ja, jag basar ju hemma också. Där är du bättre. Nej, men det är bra för Gunilla är väldigt duktig på bas och hålla väldigt bra takt. Ja. Mm. Och det är väldigt bra för det blir snyggt till gitarren liksom. Ja. Var nog jag tänkte på att du snackar om Johan. Du är väldigt upptatt av att nå ut. Mm. Och jag har sett du synger på gator och torgmöter och massa olika. Ja, visst. Ja, men det är nog det jag har fått när jag började med det här med sången och musiken, att jag kände att jag vill nå ut med budskapet. Annars så menar jag, det är ju härligt att stå i en menighet i en kyrka och sjunga, men liksom ofta kommer de ju inte på mötena. Nej. De som inte är frälsta, utan och då är det ju så att man måste ju gå ut. Ja. Bara gå så här. Ja. Och det har vi känt att när vi börjar gå, när vi börjar röra oss mot folk, då välsignar Gud det. Fantastiskt. Han öppnar dörrar hela tiden. Ja. Jag tänker på det sista Jesus sa var ju att gå ut i all världen. Och sedan har vi sagt kom in. Ja, precis. Och det har varit lika överraskad varje gång att de inte har kommit. Ja, precis. För att vi har ju inviterat. Ja. Men Jesus sa ju, jag tänkte på möte människor på deras arena. Då. Deras arena. Mm. Det är ju väldigt viktigt för folk, i alla fall i Sverige, väldigt... Mm. Alltså de går dit de brukar gå. Ja, man, akkurat. Ja, och sitter gärna med samma människor man känner. Man är lite rädd kanske för det här nya, va? Men om man kommer till dem där de är på deras arena, som du sa, då känner de sig hemma. Fantastiskt. Och då har man större chans att få att nå in. Mm. Gunilla, här sitter vi och njuter sången till mannen din. Ja. Det var skickligt nydligt. Vad tänker du när, för jag vet det är ju ganska mycket där det synger om himlen och det eviga hopp och vad tänker du om det? Ja. Jag tycker det är väldigt skönt att veta att det finns en himmel. Att vi ska komma dit en dag. Tänk så härligt. Yeah. Det är att man behöver inget frukta. För att ens dagar räknade också. Och man vet ingenting om morgondagen. Men jag känner ett lugn. Liksom, att Gud tar hand om mig. Oss. Att vi ska inte frukta någonting för... Himlen väntar på oss, i så fall. Mm. Så är det. Så det, jag tycker det är skönt. Mm. När du ser det, Gunilla, så
tänker jag på de som akkurat ikväll sitter med en sån angst för att dö. Jag tänker, nu är mitt liv snart över. Då har vi en hilsen till dig. Att du kan få leva om du än skulle dö. För den som tror på mig, sa Jesus, den ska leva om han än dör. För då läggs kroppen till vila. Men du ska få leva vidare. Det är bara skalet som läggs ned. Men du ska få leva vidare. För du kan aldrig dö med Jesus på insidan. Det är ett härligt perspektiv. Och vi känner ju det. När vi börjar att snacka om himlen. Och att det är något som griper hjärtat vårt. Och vi känner att det är sant. Jag känner att evigheten har Gud nedlagt i alla människor. Så det är något som rör sig långt här inne. Ja, visst. Det är det. Det är det. Känner du, när du synger sådana himmelsanger, Johan? Ja. Jo, men jag... Alltså, det är ju... Ja, jag tycker det är alltså en fantastisk... Det fanns ju väldigt mycket sådana sånger förr i tiden. Sånger om himlen, om evigheten, ovan där. Ja. Och det är ju en tradition inom svensk sång och musik, även norsk, att det var mycket sång om himlen. Man längtade till himlen. Och vi har det ju väldigt bra här i Sverige och Norge, och det är ju fantastiskt att leva här. Men sen är det ju, som Gunilla sa, väldigt skönt att veta att en dag när detta liv är slut, då reser vi hem, som vi sjöng. Vi reser hem till himlen. Ja. Och det är ju fantastiskt att veta att vi har ett hemland efter det här livets slut. Och tänk, det bästa av allt, vi ska få möta våra nära och kära. Men det bästa av allt, vi ska få möta Jesus. Ja. Och så sjunger vi, jag önskar att se Jesus först av allt. Min syndaskuld på korset han betalt. Och så i evighet få se hans härlighet. Jag önskar att se Jesus först av allt. Det blir härligt. Det är fantastiskt. Amen. Det är det verkligen. Det längtar vi till. Ja. Tänk på det står om brudgommen kommer. Vi ska gå an i möte. Ja. Och jag tänker på nå som dere är ute och synger. Dere har ett program med möter för eneste dag. Ja, det är ju helt speciellt. Det är så reiseruta deres. Ja, si lite om det. Så folk får vite lite reiseruta. Vi har ju en reserut här nu 3 veckor. Och vi har ju varit, vi har varit i Östfold och vi har varit i Gavelsta och Tofte och här Drammen. Och så nu ska vi upp till Telemark. Det blir fint. Vinje Fyrsdal i fjällen. Och sen ska vi ner till Kragerö, Sandefjord, Skien, Oslo, Bön, Otodden, Larvik. Forn, Revital, lite olika ställen. Om jag har sagt alla vet jag inte, men det blir många. Väldigt många. Många platser, och vi är väldigt glada och tacksamma för det. Det har ju varit väldigt tufft nu i sommar här med möte, avlysta möte hela tiden. Men jag tänkte på, ska vi leva då? Ja. Så det är ju inte bara plötsligt så är allt ströket ut. Ja, allt är ströket ut. Ingen tänker på vad det är ska leva. Nej, vi har ju fått hjälp av vissa då, personer och menigheter. Men så är det ju många som inte alls har någon möjlighet eller inte tänker på att tänker vi på behöver det. Leva också. Men vi är glada för just att det gick igenom, att vi kunde komma på den här turnén och att... Vi arbetar ju i Norge, så att vi har ju så arbetsuppdrag, så att det fungerar ju med. Fantastiskt. Ja. Kan inte ni fortelle lite grann om dessa CD:n också? Det är ju, du måste ju bara köpa dem då, dessa 2 CD:n. Och du tänker kanske, ja, men jag har så mycket CD:er. Ja, men då kan du ge bort till en vän, en släkting. Det är en fantastisk fin gave, något levande, något som går rätt in i hjärtat, som kan vara till tröst och uppmuntring. Kan inte du fortelle lite, bara 300 kronor. Sänd in din CD till
2434, så har du det snart i posten, vet du. Fortell litt om disse CD-ene. Ja, den her nyeste CD-en heter jo «Från barnatro til evighet». Det er den der vi står i... Mm. Det er der, ja. Står i en som en ute hembygdspark. Mm. Ja. Der er det. Det er den nya platen. 18 sånger från barnatro till evigheten. Oj. Vi startar med barnatro, Lapplisa. Ja. Och så sjunger vi Underbara land på slutet. Och det är sånger mycket... Den här sången vi hade hos dig, På hjärtats sång, som handlar om himlen också. Det kommer från öst och väst. Mm. Ja, och många härliga sånger. Jag har en boning. Och så har vi en annan plate som heter då... vad heter den? Solsken i mitt hjärta. Jo, 12 olika plattor. Så mycket för pengarna. Ja, och där har vi Tysta skyar och Jag ska aldrig tvivla mer. Hör mina ord. Vart vägen en bär, väldigt populär sång, Samuelssons sång. Och många fina sånger där. Du har skrivit några själv? Jag har skrivit några sånger själv också. Ja. Och sen är det några Elvis gospel. Det gillar jag. Ja, du är väldigt god att synge såna Elvis sånger. Ja, det är väl det jag... Min röst ligger väldigt bra där. Väldigt fantastisk stämma. Mm. Jag har sitter hört på dig lite på nätet. Ja. Du är ju helt fantastisk. Ja, tack så mycket. Ja, du förstår varför jag fastnade, va? Ja, Gunilla, du fick tag i denna kärleken. Jag fick tag i honom, visst. Hur länge har du varit gift nu? Det är väl 14 år, det är väl 15 nästa gång. Ja, 14 år. Vi är gifta 2006. Just det. Tiden går fort. Fantastiskt. Och sedan då så har det rejst. Ja. Ja. Trålat hela Sverige och nå Norge. Ja, södra Sverige i alla fall, halva Sverige. Ja. Vi har varit uppe i nord någon gång, men det är inte så mycket. Men i Norge har vi varit väldigt mycket här. I södra och i västra och östra Norge. Finland också, får inte glömma. Fantastiskt med Norge, för här kan man ha möten mitt i veckan också. Ja. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, det spelar inte någon roll. Nej, det är vad det är för veckodag. I Sverige är det lite knepigt med det. Ja, men då har du det. Och så gör du det. Har du bara sångmöter eller vittnar det eller prekar det? Eller? Ja, vi har både sångmöte och vi vittnar och sen har jag en appell ofta. Eller predikar, det kan jag göra också. Mm. Det är lite olika hur vad de vill ha. Ja, det är det. Ofta är det ju mer sångmöte, men vi har ju gudstjänst också. Möten. Så fantastiskt. Ja. Mm. Men Johan, har du ett sånt ord som är levande som du har lyst att dela med seerne här ikväll? Ja, det finns ju många, många fantastiska ord. Mm. Men jag tänker på att det finns hopp. Mm. Det är något som har följt med mig hela sista tiden. Det finns hopp. Det finns hopp. När det känns som att allt känns hopplöst så finns det ändå hopp för dig. Och den här tiden med corona har ju varit väldigt prövande för många människor. Och mänskligt sett ibland när man ser på det så kan det kännas lite hopplöst. Att man ser inget slut på det. Man känner att vad ska hända? Har jag något jobb kvar? Och har jag några pengar att leva av? Och det är inte enkelt. Men då får vi göra som det står i Bibeln. Att vi får sätta vårt hopp till Jesus. För han är vårt hopp. Och det har vi känt den här tiden. Att Jesus han har verkligen tagit hand om oss. Han har hjälpt oss. Han har sett till att våra behov har blivit tillfredsställda. Och att vi har kunnat leva. Och jag tänker också särskilt mycket på dig som kanske känner dig ensam den här tiden. Många människor har svårt för att klara det här avståndssamhället vi lever i nu. Och man tycker att man sitter hemma själv, många äldre människor. Och jag vet att många mår dåligt i sina hjärta och själ och ande. Men jag vill ge den hälsning att det finns hopp. Det finns hopp som vi säger i Sverige. Och det är Jesus. Du ska lägga allt i Jesu händer, då får du vila tryggt i hans hand. Och vi sjunger en sång som går så här, i Herrens händer, där får jag vila, där är jag trygg. Det kanske stormer runt omkring mig, men i Herrens händer, där är jag trygg.
ta emot den hälsningen i Jesu namn. Det var en fantastisk hilsen. Ännu är det hopp. Tap icke motet. Hoppet gör icke till skamme. Då har vi kommit så långt att jag må bara tacka för att dere ville komma hit i studio. Så senere skulle få bli enda mer kjent med dere. Og jeg sikker på at det veldig mange som bare ring inn nummeret på skjermen, send SMS. Du kan ringe 32 21 13 13 og bestille disse CD-ene. Ja. Tusen takk dere for at dere var villige til å dele hjertet deres. Og at vi får lov til å spille sangene deres. Og i dag har du vært og sunget inn enda flere sanger. Ja, jeg har gjort 6 ekstra i dag sanger. Fantastisk. Ja. Nå må dere bare ha en fantastisk tur videre på denne turnéen. Ja. Takk så mye. Takk. Ha det bra. Tusen takk. Da vi tilbake her, vet du, og nå har jeg enda en ny spennende gjest. Erik Wold, hjertelig velkommen. Takk for det, Randi. Og jeg gledet og fridet meg når du delte Guds ord her i begynnelsen av programmet. Det var jo så herlig. Ja, men det var hyggelig. Jeg har ikke akkurat trening i det her. Nei, det gikk veldig bra. Og nå har du kommet hit. Og Erik, dere har jo akkurat innviet lokale, og du er jo lederskap i Bless. Hva er det for en menighet? Jo, vi er en slags pinsemenighet. Vi er en uavhengig pinsemenighet, da. Ja. Ikke noe sånn mystisk med det. Vi har holdt det oppe i annen etasje på en bilforretning. Du har vært der, Randi, så du vet det. Du kommer ikke dit noe mer. Nei, det var jo det nye lokale da. Ja, og vi har bedt til Gud om å få til et annet lokale, tittet litt rundt og så videre. Og så plutselig så dukket det opp et lokale til salgs i Sarpsborg. Ja. Og nå er jo vi i Fredrikstad da, vi har holdt i Fredrikstad, og det er ikke bare å flytte til Sarp når man bor i Fredrikstad. Det der? Ja, der har vi lokale. De er gamle misjonshuset til frievangeliske. Jeg ble frelst i frievangeliske, så det passer fint det her. Så Bless, hva med den navnet? Er ikke det en kul logo? Er ikke det en kul logo? Veldig fint. Er det lysevelsignelsen altså? Ja, her har vi montert opp den, og da er det en stolt dugnadsgjeng som står og ser opp på den der logoen. Jeg tror vi er ikke store i flokken, men vi telte altså 27 som jobbet veldig mye dugnad i 3 uker. En voldsom innsats. Og så ble det åpningsmøte nå da i... Ja, se her. Mm. Her er det jo full jubel. Ja, her har vi, vet du, her er det mye kjente fjes, og vi er jo en livlig flokk da. Det er, jeg tror det er ikke skam litt til å holde oss het i skinnet da. Men vi slipper løs. Vi gjør rett og slett det. Halleluja, det sitter løst. Ja, da, vi er ikke så veldig formelle. Vi har en veldig flat struktur. Vi har ikke noen pastor, så vi har ikke noen utgifter med det. Vi har 3 eldstebrødre som alle er i jobb. Ja, det vil si en ene har blitt pensjonist nå, da. Så, og dermed så trenger vi ikke så veldig mye penger sånn sett, da, for å holde det gående. Men jeg som står utenfor, jeg trodde jo at du var pastor i den menigheten, men du sier nei, jeg er jo bare i lederskapet sammen med de andre. Ja, vet du at jeg kommer jo fra en menighet opprinnelig som ikke hadde noen pastor, så jeg er ikke vanlig med det, jeg er vanlig med liksom at, og som person, og så synes jeg ordentlig å ha noen å snakke med. Vi tar en telefon, og så er vi ferdig med det. Men jeg sier ikke da at vi plutselig kan jo vokse, og ting kan skje, og så videre. Det er ikke godt å si, men vi har rett og slett en veldig god menighet nå, Randi. Jeg har ikke vært i noen menighet som har sånn ro og sånn så herlige mennesker. Det er ikke noe selvfølge, for jeg vet at vi er mennesker, og problemer oppstår, men nå har vi en veldig fin, positiv gjeng. Men Erik, når du sier sånn, da sier det meg at du har et veldig godt hyrdehjerte, som sier at du har aldri opplevd en så god menighet, for at du er glad i fora, og det er bare et så sterkt kvalitetsstempel, at du er i lederskap, og du elsker folka som går der. Jeg pleier å si det, Randi, for at jeg har vært litt rundt jeg har vært mye rundt, og i Jordan og Israel, og steder hvor det er sauer og hvor det er hyrder. Ja. Og liksom den der at hyrden går foran med den staven, og alle følger bak, det har jeg aldri sett. Jeg har sett en masse sauer som flyr alle veier, og sånn en hyrde som passer på dem, men som er glad i dem. Ja, men der
det du sier der, Erik, det kanskje en nøkkel. Det med kjærligheten, da. Ja, jeg møtte en liksom, og han takket meg liksom, der er liksom foran mine. Det er, de flyr litt hit og dit, og de er litt sånn, men det er livet i dem. Ja, ja. Og at det er kjærligheten som knytter flokken sammen, ikke det formelle. Ja, det er jo, vi er jo en familie, da. Ja. Altså, jeg er jo veldig enkel, vet du. Jeg kommer jo ikke fra noe kristent hjem eller noe bakgrunn, så for meg, når jeg går inn i menigheten, så er jeg i familien, jeg. Ja. Om det er i Spania, hvor jeg ikke skjønner et ord, eller om det er i Jordan, i en menighet der, eller om det er ja, i Hellas. Jeg er i familien. Du er familien. Jeg er hjemme. Men Erik, du sa noe til meg som at du hadde ditt ungdomsopprør, og det var litt annerledes enn de fleste andre har. Ja, jeg ble jo frelst som 15-åring, og jeg har jo ikke noe, kommer ikke fra noen kristen bakgrunn. Jeg hadde veldig lite peiling på Jesus og Bibel og sånn. Jeg husker faktisk fra første klasse, for lærerinna mi var kristen og sa at vi skulle be en bønn. Men jeg har alltid vært frem på, vet du. Jeg har alltid rekt opp handa. Fantastisk. Jeg ble faktisk litt mobba på skolen nå, men jeg har alltid levd livet som har tenkt at alle liker meg. Det ser ut som det. Sånn dro meg, vet du. Ser ikke ut som du har lidd noen nød av det, eller tatt noen skade av det, Erik? Men de kalte meg for pastor, og det var litt det verste de kunne kalle meg. Hadde de profeterte, da? Ja, de gjorde det, skjønner du. Og så familien min, og sa det, Erik kommer til å bli en pastor, sa de. Men, jeg har fått blitt eldstebror. Fantastisk. Men så sa jeg, hva er en bønn, spurte jeg lærerinna. Ja. Og da lo de av meg for at jeg visste ikke hva en bønn var. Nei. Men jeg hadde en opplevelse av Guds ord når jeg, mor og faren min dansa og drakk litt. Ikke noe sånn overstød veldig, men noen venner da. Og plutselig midt i stua så hører jeg en veldig kraftig røst fra en i selskapet. Mm. Så sier han, det står skrevet. Be og dere skal få. Let og dere skal finne. Bank på, det skal lukke. Det var noen andre ord. Det var noe som gikk inn i meg. Altså. Det var noe sånn voldsom kraft. Ja. For det var fra Bibelen. Jeg visste jo ikke det. Men det var en veldig kraft. Altså. At det var. Og jeg hadde en lengsel, vet du, etter Gud. Du lengte til Jesus. Ja, jeg har aldri skjønt det der med lunkenhet. Jeg har ikke skjønt det der at man liksom, jeg tror på Gud, men jeg gidder ikke gjøre noe med det, liksom. Nei. Det er ikke troen som mangler her i landet. Nei. Folk tror på Gud, men tror man gidder ikke. Tror på alt mulig rart også. Ja, tror på alt mulig. Og det er jo ikke sånn at folk mister troen at de ikke tror på noe. Da tror man jo på alt mulig. Ja, det er det, vet du. Men Erik, du har en sang, du. Du er jo en trubadur. Du er jo kjempeflink. Du synger og spiller. Og du har jo en sang som beskriver litt av din vei til Gud. Ja, det har jeg. Jeg har en... Ja, jeg vet ikke. Jeg har jeg har en sang som er litt sånn spesiell. Jeg kan godt synge den nå, hvis du vil det. Så jeg hadde jo... Skal vi se her. Altså, det er jo en merkelig sang, da. Hvordan ble den til? Nei, altså, den... Egentlig så følger det med en litt lang bruksanvisning til den sangen. Ja. En lang bruksanvisning? En lang, liksom komplisert teknisk manual. Jeg skjønner. Neida, altså... Du vet at jeg går litt ut, jeg vet du, når stjernehimmelen er der, og sånn, så går jeg ut, og så titter jeg opp, vet du, på alle disse planetene og disse stjerner, og så tenker jeg... Kjære deg, er det noen oppi der? Ja. Og så tenker jeg at det er utrolig mange planeter og stjerner, men det er mye ingenting også, tenker jeg. Ja. Det er mye som... Og så tenker jeg det at før Gud skapte verden og lyset, så må han jo ha skapt tomrommet. Ja. Han sa det blir lys, men før det så var det jo øde og tomt. Ja. Så det er jo liksom det med dimensjonene og det tomheten, da. Mm. Vet at jeg er fysiker, jeg vet du, Randi. Ja. Så når du snakker her nå, vet du, så ser jeg for meg sånne bølger som beveger seg, jeg vet du, sånne bølger, lydbølger. Og så er du jo elektroingeniør. Ja, jeg jobber med... Så du er jo veldig sånn kraftfull. Ja, jeg jobber litt med sånne ting, da. Mye kraft. Men det som er interessant, da, er at hvis vi pumpet ut av lufta her, av rommet, så det ble vakuum her, da vil ikke jeg ha hørt hva du sier. Nei. For bølgene må ha noe å bevege seg i. Ja, ser du. Men sånn er det ikke med lyset, skjønner du. Det beveger seg selv om ikke det er... Nå er jeg inne i bruksanvisningen på sangen, da. Ja, ja. For at den sangen, det viser seg det at det er mange rare ting i Bibelen som handler om ingenting. Mm. Det er tomme kar, og den som ingentingen er, vet du. Ja. Og så vet du hva, så skulle jeg si litt om det på et møte. Nå skal jeg straks synge, så begynner jeg å komme til slutten av bruksanvisningen her. Men så skjønner du det. Så ringte jeg til en kamerat av meg, som også skriver litt sanger. Og så sa jeg til henne at, vet du hva som gjør at flyet kan holde seg opp i lufta, sa jeg?
Ja, Eriksson, det vet jag. För jag höll på att studera till att bli sån sitt i tornet, vet du sånt. Ja. Så det vet jag sånt. Det är inte den luften som pressar vingarna upp som gör det sånt. Det är den vakuumet som ligger över vingarna som gör att fly kan fly, säger inte mig. Ja, nettopp sa jag, det är ingenting som håller flyet uppe. Och då blir det en sång då om ingenting. Ja, om ingenting. Ska vi pröva den? För lyset kom blev tomheten skapt. Genom tomhet beveger lyset kjapt. Och ingenting så hang han där vår jord. Den bara snurrar på Herrens ord. Ett märkeligt bibelvers. Ett underligt univers. Någon tankar som går lite på tvärs. Om han som har kontroll. För den som ingentingen är och ingentingen har. Den som intet ser men dog tror. Detta löfte är ju gitt av vår himmelske far. Det är den minste här som är stor. Ja. Vad är det som gör att örnen stiger? Hvordan kan båten mot vinden drive? Det är inte luften som presser på. Men det är vakuum som där uppstår. Ja, det är kraften av ingenting. Jag manglar på allting. Vi ska stå där i beundring. Överallt han gjorde fint. För den som ingentingen är och ingentingen har. Den som inte ser men dog tror. Detta löfte är ju gitt av vår himmelske far. Det är den minste här som är stor. Det var någon kvinnor som med myrra kom. De hade sett det mittre kors var tomt. Nå ville de få stenen rullet bort. Men så såg de det allt. Vad gjorde jag hela graven? Den var tom. Och de var glad för att de kom. Han hade tagit på sig all skyld, all dom. Och sejret i det tomrummet. För den som ingentingen är och ingentingen har. Den som intet ser men dog tror. Detta löfte är ju gitt av vår himmelske far. Det är den minste här. Fantastisk! Og da du synger... Da ble det mye fysikk her, Randi. Det ble skikkelig bra. Og jeg tenker på det som ingenting er, utvalgte Gud seg. Ja, det er det som er underlig, da. Og nå har jeg holdt på med sånne sanger. Jeg har hatt så lyst til å skrive sang, vet du, i nesten 40 år. Og så plutselig for et år siden så løsnet det litt, og så tenker jeg, hvor lager jeg det som jeg synes er all right? Helt fantastisk. Og noen sier at liksom den får sanger fra ovante, men for meg så tror jeg det truer seg fram sånn innvante, noe som jeg har gått og tenkt på i mange år, da, som jeg setter litt ord og tone på. Så det er jo ille moro, og jeg er litt sånn barnslig, og synes jeg er veldig moro. Ja, dette er veldig... Vi skal jo bli som barn. Ja. Ikke sant? Det var det det handlet om. Dette er veldig bra, Erik. Men du sa til meg, når vi pratet om sendingen, at troen, den er egentlig... var veldig dyrebar, for den var ikke lettkjøpt. Nei, altså det er ikke naturlig for meg å skal liksom tro på en sånn gammel bok for 2000 år siden liksom. Nei. Og jeg slet veldig med det, jeg må si det. Jeg syntes det var vanskelig å tro på Gud. Så bra at du sier det. Det er et under i seg selv at jeg tror da, at jeg er en troende. Det er jo fantastisk. Kan ikke du fortelle litt om den prosessen da, Erik? Ja, akkurat det var vel... Ja, hva slags prosess var det? Det var bare et brutalt møte med en predikant som sa, «Fold hendene og be, kjære Jesus, frelst meg, så blir du frelst». Det var Egil Solheim. Ja. Arne lever jo fortsatt, Egil og Arne. Ja. Så da ble jeg frelst på Klippen Saltnes en april da i 1978. Fantastisk. I frievangeliske forsamlinger. Fantastisk. Men var det... Det står noe om hjertets opplyste øyne. Var det noe du fikk se i hjertet da? Var det noe som du opplevde som du ikke hadde kjent før?
Ja, det var jo veldig raskt på der, da. Så begynte det å skje tingen selvfølgelig i livet mitt. Men det var jo rett og slett at jeg hadde en kamerat. Nå var ikke det sånn bestekameraten min. Nei. For han tilhørte kanskje en litt annen gjeng og litt sånt nå. Og jeg syns han var litt sånn, ja, det var visse sider der. Men så plutselig, for han ønsket liksom å hevde seg, det gjør man jo når man 14-15 år, ja. Ikke sant? Man er jo mer å være frem i. Ja. Men plutselig se en sånn gutt stå i gata og si at jeg skal be for dere gutter, og dere trenger å ta imot Jesus. Mm. Og ydmyke seg sånn, det gjorde et kolossalt inntrykk. Og da ble jeg med på møte, og så fikk jeg et brutalt møte med Gud, og begynte å lese den. Og så plutselig så ser jeg nye ting, vet du, Gud vil gi meg visdom, vet du. Ja, det var interessant. Jeg tenker på alle de som følger sendingen nå, Erik. Nå må du bare være frimodig og så sende inn ditt bønneemne til 32 21 13 13, eller en sms til 22 10. Og så, før Erik går herfra ved Titia, før det, så vil vi be for deg. Og vi skal forene oss i bønn, om du er syk, om det er andre ting. Men vi vil også gjerne ha ditt takkeemne. Så skal vi ta dette her litt senere, før vi takker for i kveld. Men vi har en god stund igjen, Erik, så vi gir oss ikke enda. Vi er jo så spent på, vet du, for å høre mer av ditt liv. Ja, jeg er jo en sånn person med sånn mange forskjellige sånne underlige ting, liksom. Jeg vet ikke, jeg har mange rare interesser. I en tung periode så begynte jeg å lese om Herodes. Ja. Jeg har alle slekter ledet til Herodes, jeg studerte Herodes. Så begynte jeg å lese litt gresk og hadde en voldsom interesse for greske manuskripter. Så jobber jeg med elektronikk og med forskjellige ting, da. Som, og jeg... Vi holder på i menighet, og ja. Vi er i tida går, ja. Og glad i å reise og elsker. Og menigheten, Erik, ja. det er veldig sterkt, for det driver jo misjon nå. Hvilket land er det? Ja, vi driver i Kenya og i Ukraina gjennom Hasseløy. Ja. Og så har vi også noen prosjekter i India. Altså, vi er en menighet med... hvor det er personer også som driver egne organisasjoner, så vi er liksom vi favner, vi har liksom, ja, litt sånn hjerte, ja, også utenfor vårt eget kjerneområde, da. Ja. Men halve budsjettet vårt er jo faktisk vært misjon, altså. Det er sterkt, helt utrolig. Ja, det er, halve budsjettet går til misjon. Ja, det har i grunn gjort bra. Det, altså. Det har gjort det. Det er, og men, det er, jeg vet ikke, jeg må ikke spørre meg hvorfor det kan bli sånn, men vi har sett sånn... Dette er stort, vet du. Ja. For Norge var jo kjent for å være et misjonsland. Ja. Nei, så vi har ikke noen misjonærer ute og sånn norske, men vi underholder jo... vi var jo her på Visjon Norge og fortalte litt og viste litt bilder av det tidligere. Så jeg har vært der en gang før, Andi. Da var ikke du her, men da fortalte vi litt fra det vi gjør. Så jeg har hatt mange opplevelser, da, på turer, både i India og i Kenya. Men kan ikke du fortelle noe av de sterke opplevelsene som du har hatt der ute, som virkelig den åndelige verden da, har gitt seg til kjenne? Ja, uffa meg. Når jeg begynner å fortelle om de tingene, så kjenner jeg at jeg møter meg selv litt sånn i døra, akkurat som jeg ser meg selv snakke her, og så høres det ikke så troverdig ut, liksom. Jeg føler at det her er liksom litt sånn overspent og litt sånn... Ja, jeg synes ikke jeg virker troverdig. Men er likevel sant? Men det du har sett og hørt, hva skal du gjøre? Ja, men likevel er det sant. Altså, det kom en dame til møte som kom sånn, altså, for hun, ja, det var stemmer inni henne som ropte at hun skulle henge seg, da. Fordi mannen hennes hadde hengt seg 10 dager før. Men, og vi ba for henne der, og det viser seg at hun ble helt løst, altså. Og hun er med nå i sangkoret, kom der året etterpå, vet du. Det var fantastisk. I India, opp i nærmeste høyeste fjellet i India, eller Sør-India. Høyt opp i fjellet ved teplantasjer. Fantastisk natur, fantastisk plass. Liten menighet, bitteliten menighet. Han som drev hotellet ga oss gratis overnatting og greier. Det har aldri skjedd på misjonsmarken før. Og da tok hun imot ordet, tok hun imot budskapet, at hun ikke skulle dø, men at hun skulle leve. Hun ble kvitt i dødstankene. Det var en kamp på liv og død, det greiene der. Det var ikke noe som jeg har lyst til å fortelle om. Det var voldsomt sterke tingen. Og hadde jeg ikke sett det her med mine egne øyne, så hadde jeg ikke trodd det der. Men hun, nå er hun med, nå er hun løst og fri. Ja. Og så, hun sier det at hadde ikke dere kommet, sa hun etterpå. Hadde ikke dere kommet, sa hun. Så hadde jeg ikke levet, sa hun. Da hadde jeg tatt livet mitt. Ja. Så det gjør inntrykk. Når du sier det, Erik, så
tenker jeg på de som sitter og ser på oss i kveld. Kanskje du sitter med sånne tanker at det finnes ikke noe håp for deg. At du kan like godt ta ditt eget liv. At du har fått sånne tanker som plager deg. Da vil Jesus løse deg ifra de tankene. Fred gir dere, sier Jesus. Ikke den fred som verden gir, men min fred gir jeg deg, sier Herren. Og du skal bli kvitt disse tankene om død og avslutte ditt eget liv. Og du skal løfte ditt hjerte til Herren og si, jeg vil leve mine dagers fulle mål. Ta imot Guds fred. Ja, det er godt. Det er viktig å se på lyset, vet du. Det er ikke det mørke, det er også nok av det mørke i verden. Men det må skifte fokus og bort fra det mørke. Fantastisk. Her sitter jeg fortsatt med Erik Wold, som er i lederskap i Bless, som nettopp har da innviet dette nye lokalet, Erik, og vi snakket jo litt om det i stad. Men nå har det jo kanskje kommet flere nye seere, vet du. Og så fikk vi lyst til å snakke litt mer, Erik, om det dere brenner for som menighet. Det er klart vi brenner for misjonen som vi snakket om her, og da, de ligger liksom veldig dypt i oss. Ja. Og så har vi også som menighet gått gjennom litt forskjellige faser, og jeg har jo vært med i kristen virksomhet, og jeg har alltid hatt for mange menigheter å gå i. Jeg har alltid vært, sånn har det vært for meg da. Men nå har jeg vært i Bless nå i disse årene her, og vi fikk jo en sånn restart i menigheten der, og da var vi på en måte etter den første begeistringen og sånt, og så ble det litt skift i lederskap og sånt, og så var det vel kanskje litt sunt at vi måtte sånn begynne sånn fra basic igjen. Har vi ikke noen til å synge, så får vi komme sammen og be, og så får vi og da er det jo litt morsomt da, når vi ser hvordan vi på vår måte kan gjøre det som vi føler er riktig da, synge de sangene som vi føler for. Jeg pleier å si det sånn her, Andi, at det her er ikke den eneste måten å drive menighet på, men det er den eneste måten for oss. Ja. For vi er et folk, og vi har en veldig klar måte. Det her ønsker vi å gjøre. Vi ønsker å ha det åpent, så folk kan prise Gud. Vi ønsker å ha fri vitnesbyrd. Om det skulle komme et vitnesbyrd litt sånn på skjeve en gang imellom. Hva gjør vel det? Vi skal ikke redde møter, vi skal redde sjeler. At det skapes et hjem, skapes en atmosfære av frihet og tilhørighet. Ja, jeg tror det er viktig også med folkelighet. Ja, og at folk er delaktig. Ja, det er jo en tendens nå, og jeg synes det er fint med pastorer, men det kan bli veldig toppstyrt i veldig mange menigheter. Det blir pastorens visjoner som skal fram, og pastoren og pastoren og pastoren. Kanskje tendenser har kommet fra USA. Og vi ønsker å bryte litt opp i det og få menigheten med. Alminnelig presteskapet. Ja, det står ikke om en hyrde i Bibelen, det står om hyrder, står det. Så en menighet, selv om man er liten, bør ikke ha en hyrde. Viktig poeng, og da tenker jeg at det var noe av den sannheten som har blitt levende for deg, i og med at du presenterte deg ikke som lederen, men du var en av lederskapet. Ja, du skjønner at jeg tror på lokale, jeg tror på lokale variasjoner. Ja. Altså, i Kenya da, i Masaiene, det mest konservative miljø, det mest kvinnefientlige miljø som du kan tenke deg, hvor altså, mannfolk kan ikke si at de er glad i kona, ikke pastorene engang. Der dukker det plutselig opp en kvinnelig pastor i en menighet ute på slettene der, et drivjern av en dame som har fått et kall fra Gud. Og så er det andre steder hvor du har et for å ta norske forhold da, det er naturlig med en sterk leder, andre er det naturlig med et lederskap som er felles og som har en lavere profil. Og vi gjør ting sånn som vi føler er riktig for oss. Fordi Guds ord er ikke en sånn en tvangstrøye at akkurat sånn skal du gjøre. Du ser at menighetene i Bibelen var forskjellige. Forkynnelsen var også forskjellig. Paulus forkynnelse, han forkynte ikke det samme når han var i Aten blant grekerne, som han forkynte inne i synagogene. I synagogene bevisen at det Kristus der. Mens han var så snakket han om greske poeter og sånt, snakket han om da. Ja. Eller når han var ute, var i Lyster eller Derbe eller der, og snakket han om vær og vind og regn. Så her er det, vi blir stereotype.
vi må se variasjonene i Guds ord, og den friheten og den fleksibiliteten som ligger der for å gå fram som Guds ord. Ikke vi skal på utsiden av Guds ord, men selve Guds ord gir oss frihet til å, så vi ikke havner inn. Mennesker, vet du, de ønsker å ha liturgi. Mennesker ønsker å ha sakramenter, nådemidler. Man ønsker å ha forutsigbarhet. Hvor forutsigbar var Jesus, Randi? Denne gangen åpenbarte han seg på denne måten. Ikke sant? Forskjellig hver gang. Forskjellig hver gang. Og jeg tenkte... Og han svarte også... Altså, nå har du fått meg på sporet. Ja. Men altså, når de spurte Jesus om noe, så svarer han akkurat motsatt av hva vi kunne forvente. Ja. Altid motsatt. Du fikk ikke han inn i den der båsen, og nå har vi kontroll på han. Aldri. Og når vi ser oss rundt da, Erik, så er det ikke mye som minner om blåpapir og kopimaskiner når vi ser menneskene og naturen. Ja, nei, det er det, vet du. Det er ingen likt. Alt er forskjellig. Ja, ikke sant? Det er ikke et snøfnugg engang som er to like. Jeg tenker at det vitner jo om Guds storhet og mangfold. At Gud, han er så mye større. Og det at også menigheten kan ha sitt eget DNA. Akkurat som hver familie er jo litt forskjellig. Jeg tror det er veldig viktig, og jeg tenker på de norske menighetene rundt omkring også. Det er mange menigheter rundt omkring, og det er viktig at man er stolt av det man har, og den friheten man har, og den tjenesten man har. Det er ikke nødvendig at dere blir lik det som er ute på nabobygda. Det er lov å ha litt variasjoner i tingene, og være tro mot det kalle Gud har gitt deg. Stå for noe, og gå for noe. Det er det jeg tenker. Når vi sitter og snakker sånn, Erik, så tenker jeg på alle de som ser på oss nå, som har på en måte vært i en menighet en gang, og som har på en måte kommet ut av fellesskap og mistet kontakten med kanskje både Gud og mennesker og menighet. Hva har du å si til dem? Ja, jeg... Hva skal jeg si? For jeg skjønner ikke. jeg skjønner ikke helt, Randi, for jeg har en litt annen bakgrunn. Mm. Og jeg klarer ikke helt å se dem... Jeg koser meg, jeg går inn i menighet. Jeg tenker... Og så hvis ikke jeg liker det som skjer på plattformen, så snur jeg meg og så titter jeg utover salen og tenker, her er det mye herlige mennesker, tenker jeg. Ja, fantastisk. Men du, det er jo nesten som det står, du sang en sang for meg, du, Erik. Du kommer og du overrasker meg. Kan ikke vi få høre den? Jo, men nå må du hjelpe meg. Det her er litt sånn... Ja, altså, da må vi ta koret flere ganger, hvis jeg skal klare å være med. Jeg tror det blir bare koret her, ja. Så jeg har lavet noen vers også, men... Ja, ta vers også. Ja, vi får se om jeg får ronden over meg. Føl det. Nå har jo du snakket om frihet, så nå må du praktisere. Du skjønner, vi trengte et kor, vet du, til stevne. Dette er sterkt. Og det har ikke alle laget noen sånn stevne kor, heller. Jeg har aldri gjort. Men når jeg var på vei hjem, 2 timer før møtet, vi hadde jo innvielseshelg da, etter... Det er et mirakel at vi fikk dette misjonshuset der, altså. Det var klokka 11 på kvelden, på Meglerns 50-årsdag, satt hun oppe og ordnet... Så fantastisk! Ja, og vi kjøpte jo menigheten vi kjøpte da, og det var altså en... Ja, nei, jeg vil bare si til... Ja, vi er utrolig takknemlige til Herren og for det som skjedde. Ja. Det var et mirakel. Vi hadde menighetsmøte, og vi lurte på oss ny. Her skal vi få inn alle disse pengene på så kort tid. Ja. Så måtte vi samle inn x antall 100 000 på vei hjem fra møte. Men det gikk. Nei, ja, det vet du hva. Helt fantastisk. Du kommer, og du overrasker meg. Mm. Den sang vi på stevne, og... Det ble en slager, det sikkert. Det her er nesten som Ole Paus skal synge sammen med Dolly Parton, vet du. Det var... Men vi prøver, så skal vi se om ikke vi får til det her. Så du fikser jo bedre enn meg som har laget den, vet du. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Du kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer for å vise hvem du er, at du er min Gud. Du
kommer och du överrasker mig. Du kommer och du visar en ny väg. Du kommer och du skapar helt nytt liv in i min själ. Och när jag tänker allt är slut, så kommer du så länken blir brutt. Du kommer för att visa vem du är, att du är min Gud. Du kommer och du överraskar mig. Du kommer och du visar en ny väg. Du kommer och du skapar helt nytt liv in i min själ. Och när jag tänker allt är slut, så kommer du så länken blir brutt. Du kommer för att visa vem du är, att du är min Du må ta vers. Vet hva, jeg er ikke så musikalsk, jeg vet. Jo, du er kjempeflink. Ta vers så, Erik. Dette er helt ferskt. Det er stille. Det blåser ingen vind. Alt er grått. Det er kjølig i mitt sinn. Men så suser det litt her. Og så bruser det litt der, og i bak av trærne hører jeg noe trinn. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Jeg kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Og når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer for å vise hvem du er, at du er min Gud. Når den ene dag er blitt en andre lik, og jeg tenker hvordan kunne det går slik, har jeg fortsatt litt gnist, en brann for Jesus Krist, har jeg glemt min Herre, han er rik. Siste gang, Jan. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Du kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Og når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer for å vise hvem du er, at du er min Gud. Ja, halleluja! Erik, og denne sangen, den var vel nesten som en overraskelse det også? Ja, det hvordan var litt det. Det? Jeg var på vei hjem altså, også, på jobben, og så bare liksom klinga det der, du kommer og du overrasker meg. Og så måtte jeg sette meg med gitar og, så, sånn, og ta det opp så jeg ikke skulle glemme det. Så, det er litt sånn nytt for meg, det her med å skrive sanger og huse melodi og sånn, men det dette gikk igjennom til full sangseier. Og så i verset der, så sang du om bakkatrærne. Hvordan skal folk forstå hva det er, Erik? Jeg må ha med litt sånn kanaspråk, vet du. Ja, men det tenker jeg på, at vi skulle nevne det med bakkatrærne, det er jo gråtetrærne. At det er et annet ord på bakkatrærne, at det var gråtetrærne. Og jeg tenker på at Gud, han vil overraske oss midt i sorgen, midt i nøden, midt når alt er så vanskelig. Når du nesten er i de bakkatrærne, i de gråtetrærne, så kommer Herren med sin overnaturlige trøst og utfrielse. Har vi tro på det, Erik? Ja, nei, men det er herlig, vet du. Vi trenger det. Jeg er litt opptatt av den vinden og evete fra Gud. Du hører det suser. Du vet ikke hvor det bærer hen, eller hvor det kommer fra. Mm. Sånn er det med den som er født av den ånden. Mm. Tenk deg, Jesus, han sier, det er til gang, det er bra, sier han, at jeg går bort. Mm. Hvis ikke, så kan jeg ikke få sendt talsmannen, den hellige ånd. Mm. Det er tenkt, så kommer det da på pinsefestens dag, den hellige ånd, vet du. Og da blir det liv. Da blir det da blir det overraskelse. Da blir det liv, altså.
Og jeg tenker mine største opplevelser med Gud, det er når Gud overrasker, altså Gud, ja. Hvordan har han overrasket deg, Erik? Ja, det var en overraskelse, dette lokalet hun fikk. Ja. Ikke minst om det konkret på den her, men jeg har jo hatt overraskelser med Gud, hvor tingen... Jeg er jo en jobb hvor... Jeg var i en bil, jeg kan fortelle den historien. Det har jeg lov til å gjøre, men... Så sitter jeg og så spør en kollega av meg, han har fått nyss om at jeg en kristen. Så sier han, går du i kyrkan, Erik? Sier han, en svensk kollega. Så sier jeg til han at, ja, jeg gjør det. Og så akkurat der og der, Andy, jeg hadde så lite lyst til å fortelle om min tro, og om Gud, om Jesus. Det var altså, det. Jeg hadde ikke lyst, jeg hadde en litt sånn en dovn, kanskje. Mm. Og så begynner min svenske kollega å fortelle meg en historie. Jeg skal fortelle, sånn. Det hendte for mange år siden. Nå er det over 30 år siden det skjedde. Jeg var i Leksand, sånn. Jeg var på en fest. Og denne svenske kollegaen min, han ingen kristen, har aldri vært noen kristen, er fortsatt ingen kristen. Men han på en fest og får en hæl, nærmest igjen en sånn stiletthæl gjennom benet. Det hovner opp og blir stygt, og han kan ikke gå på det, og han bestemmer seg for å gå til legen på lørdag etter denne festen. Så det her forteller han mens jeg sitter i bilen, mens jeg ikke har lyst til å vitne. Så sier han, så kommer det en mann, sier han, opp til meg, så sier han, det her kan jeg fikse. For legen, han traff legen der på trappa til Konsum på supermarkedet. Så sier legen at det her kan jeg, det vil gå over av seg selv i løpet av 2-3 uker, men så sier denne mannen som kommer bort, sier han, det her kan jeg ordne, sier han. Og så begynte han å tale hebraisk, sier han. Ja, kanskje han taler i tunger, så han må ha vært en pinsevenn, sier jeg. Og så ber han for den der, og dagen etterpå så forteller min kollega at han våkner. Han går på en ny fest, og så våkner han på søndag morgen, og så ser han at begge bena er helt like. «Titta på mitt ben», sier han. «Titta på mitt ben». Jeg har fått lov av kollegaen min å fortelle denne historien her. Og jeg bare, han forteller at han blir helbredet der. Så bestemmer han meg for å... ringe til Leksand og prøve å få tak i noen kristne der som kanskje vet om noe. Så jeg ringer til, jeg kjenner litt grann til noen misjonærer som har vært der ute, så jeg ringte til en av dem som i en forstander der, og han sier at jeg skal sjekke det opp igjen, og så jeg tror kanskje jeg kan vite hvem det kan ha vært sånn, for da, 27 år siden. Så får jeg en beskjed tilbake og en telefonsamtale med en som nå pastor, som heter Per Wiman i Leksand, som har en forsamling der. Og han husker historien, at han hadde bedt for denne gutten. Men det tok altså 27 år før han fikk tilbakemelding om at han var helbredet. Dette er... Og min kollega hadde ingen tro. Det var ikke troen han som... Men jeg hadde vært i Indien, forteller Per Wiman. Jeg hadde sett tegn og underskjedde, og på den tiden, sånn, jeg var 34 år, sier, på svensk til meg. Jeg var 34 år, jeg gikk opp på gaten, og jeg var min bønn sånn, denne dagen, at Gud måtte gjøre under som han gjorde i India, at han gjorde det her i Leksand. Og når jeg så denne pojken, sier, så var det ikke tvil i min sjel, sånn. Han kom til å bli helad, og han ba for han. Og når jeg sitter der i bilen, og jeg sitter bare med full gåsehud, jeg har ikke lyst til å si noe, jeg forsvarte min tro og sa og bekjente, men jeg er ærlig, jeg hadde en litt sånn down-periode, men da kommer Gud og overrasker meg med at kollegaen min forteller denne historien, og jeg fikk et fantastisk møte med Per Wiman. Jeg har vært der oppe og snakket med henne, og det er helt utrolig morsomt da. Det er altså noe som kommer ovenifra, ifra Jesus, Herrenes Herre og Kongenes Konge, som griper inn i våre liv, og så kan løse noe på innsiden, og det er det som er så herlig. Og jeg tenker på nå, Erik, alle de som har sendt inn masse forskjellige bønnebegjær, det er jo et håp da, at det er noe utenfor vår egen tanke, utenfor legens muligheter. Ja, og begrensninger, at det er noe, at det er en ånd, at det er en kraft, at det er noe som kan gripe inn da, i vårt liv, at det finnes en kraft. Mm. Det er dessverre ikke sånn at sykehusene kan hjelpe Nei. På alt, og Nei. Ikke så mye heller egentlig. Nei. Altså, man kan lindre og man kan gjøre tingen.
Men vi har en Gud vi kan vende oss til. Som over materien. Altså, ja, han det. Herre over materien. Mm. Ja. Og jeg tenker... når vi ber noe, så tenker jeg på kollegaen min, som opplevde et sånt et mirakel. Ja. Det ikke du som sitter her og tenker at og nå må jeg liksom prestere en tro, og uten tro så nytter det ikke. Men kollegaen min, han ble helbredet for uten noen gang å vært noen kristen. Ja. Og sånn er det her, det er ikke det du kan prestere og tro, og hvor bra du eller hvor dårlig du Men det er Guds allmakt, Guds mirakelkraft. Det tror jeg veldig viktig, det du sier nå, Erik, at helbredelse ikke en fortjeneste. Helbredelse ikke en belønning for lang og tro tjeneste, eller en slags medalje for lang og tro tjeneste. Men helbredelse, det nåde, og det ufortjent. Og vi kan rett og slett ta det imot som en gave, uten at vi liksom... synes at vi fortjener det. Og kanskje du tenker at jeg fortjener det i alle fall ikke. Og jeg har pådratt meg disse sykdommene selv. Kanskje du har fått lungekreft fordi du har røyka i 50 år. Så det fortsatt mulighet for at du skal få slippe konsekvensene av den røykingen som du har holdt på med i 50 år. At Gud skal fri deg fra lungesykdommen og du skal få bli kvitt røyken. Mm. Ikke sant? Mm. Ja. Ja, men det med å være en kristen, det å være frelst, det å tro på Gud, det å tro på at han har hånd om hele vårt liv. Ja. I sykdom, i vanskeligheter. Det jeg tror. Ja, og vi vet at det kommer en dag da det her nede skal få sin ende. Da skal vi inn i den staden, står det, som Gud byggmester og skaper for. Her nede det urettferdighet. Her nede det tingen som ikke vi forstår. Her nede det ondskap. Uansett hvordan vi snur og vender på det. Her det sykdom og nød. Men vi skal inn i den staden, endelig. Men også her nede så vet vi at Gud mektig, og han ønsker, sier han. Han gikk omkring og helbrede alle. Ja. Den blodsåtte kvinnen, hun sa til seg selv, kan jeg røre ved ham? Så ble hun fri. Skal vi lese? Du kan lese nå. Ja. Her det en som oppe i en rettsak, og som har et spesielt bønnbegjær i forhold til det. Her det en med hjerte og lunger. Her det to brødre og noen arbeidskammerater som ønsker forbund for. Og her det fordøyelse og nerveskader og pust. Veldig syk. Og her det en svigerdatter som trenger jobb. Her det mor med øyne og hørsel, ja, og lungefibrose, det forskjellige tingen her, og trenger av pustemaskin. En ung jente som skal på skole, som trenger forbønn. En mann som syk, epilepsi, her det brokk, det frykt for tingen, og det forskjellige sykdommer, kols og så videre her. Jesus kan lege, står det. Her en dame, det gjelder kreft. Så det som trenger kraft og styrke i hverdagen, ja. Og så det frelse for seks brødre som ikke frelst, som eldre, ja, og syke, som var kristne i ungdommen. Frelse for søster og niese, og så slitage i kropp, og mye smerter og utmattelse. Frykt og angst, uro og svimmel. Gud ønsker at Gud skal sette henne i frihet her på Vestlandet. Og her det allergi, som en dame. Og betendelser og fryktelig vondt. Svimmelhet. Ber også for sønn. Og nakkevondt. Og i skulder og armer. Sår som da ikke gror, og som veldig vonde. Et ektepar som har mange plager, trenger frelse og helse, også en rettsak her. Så her det mange forskjellige bønnebegjær, men det ikke vi som skal huske disse, det Herren som vi har lest dem for nå, og så legger vi dem fram for Herren nå i denne stunden. Han har sagt at vi skal komme fram for ham med frimodighet, og vi skal be, og dere skal få. Det var det som en guttunge fikk jeg høre disse versene.
i stua når mamma og pappa var der, be og dere skal få let og dere skal finne, bank på og det skal lukkes opp for dere. Det Jesu løfter. Vi priser deg, Herre, for disse som har skrevet inn, Herre. Du ser hver enkelt, Herre, som har ringt inn sitt bønnebegjær her, Herre, som har en forventning og en ønske om å komme ut av sitt mørke, få oppleve frihet, Herre, ifra sin sykdom, oppleve helbredelse. Du som er rik nok, du som overrasker oss, du som kommer i den fjerde nattevakt, du som har seiret på korset, du som tok dem, alle våre sykdommer og våre plager opp på korset, du viste deg som seierherre over alt mørke på korset. Vi priser deg for din allmakt og for din helbredende kraft, at du rører ved disse, Herre. Vi kan ikke helbrede eller gjøre noen hverken bedre eller noe, Herre, men du som har skapt oss, du som har seiret på Golgata, du er den som kan gjøre under, og vi vender oss til deg nå i denne stund. Takk for den som har tatt kontakt, Herre, for med sitt bønnebegjær. Du skal styrke dem, de skal få kjenne at det blir en forvandling i Jesu navn, Herre, at det skal bli bedre, Herre. Dette skal ikke bli verre, men det skal bli bedre, Herre. Og vi ber om fullkommen utfrielse for dem i Jesu navn. Amen. I Jesu navn. Kan du be sammen med meg? Jesus, jeg kommer til deg nå. Rens meg fra all synd, så jeg blir ren. Takk at du fyller meg med din hellige ånd og leder meg på din vei. Ba du den bønnen, da er du et Guds barn. For alle dem som tok imot ham, dem ga han en rettighet. Og det var retten til å bli Guds barn. Den som tror på hans navn. Kan du bekjenne hans navn? Bekjenne Jesu navn, så skal du kjenne gleden i hjertet. Erik, nå synes jeg vi skal ta det koret en gang til, ja. Som at Herren da, vi må synge det koret, og så se om vi rekker velsignelsen nå helt til slutt. For at Herren kommer og overrasker deg med fred og glede og helse og styrke og kraft. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Du kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Og når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer og du viser hvem du er, at du er min Gud. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Du kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Og når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer for å vise hvem du er, at du er min Gud. Du kommer og du overrasker meg. Du kommer og du viser en ny vei. Du kommer og du skaper helt nytt liv inn i min sjel. Og når jeg tenker alt er slutt, så kommer du så lenkene blir brutt. Du kommer for å vise hvem du er, at du er min Gud. Herlig, Erik! Tenk at du kom og delte hjertet ditt, og delte gleden, delte disse helt rykende, ferske sangene med oss her i kveld. Vi er bare så privilegiert. Må Gud velsigne deg og tjenesten. Må han la sitt ansiktslys lyse over deg, og alt det du tar deg fore. Må alt det du gjør lykkes for deg og for menigheten, og må Gud velsigne deg tilbake at du kom hit. Det var en stor velsignelse. Ja, det er veldig moro å være her. Halleluja! Og nå helt til slutt så skal jeg synge velsignelsen over ditt liv. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred.
fred.